Så jeg kom opp her i fjellet og plantet en god del til den. Nå holder jeg bare på å hugge den der siste trestammen som er igjen. Og så har jeg to gigantiske trær foran meg her nå. Å fy flate, det blir skikkelig artig å holde på å hugge og holde på å øle dem her. Hæ? Altså det her kjente jo bare bli en fryd og gammel. Jeg fant i alle fall ut av det å komme seg opp i fjellet her nå og hugge så mye trær som overhovedet mulig. Eller plant så mye trær som overhovedet mulig. Det var den raskeste og mest effektive måten i alle fall. På å få masse trær på 0,9. Hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Norvin, og jeg synes det er super hyggelig å ha deg her. Og hjertelig velkommen til en ny episode av Stormestoperen. Det er alltid super hyggelig å ha dere her og tilbake. For det er dere ikke som har skjedd scenen her også. Vi har masse episoder, masse godsaker. Og det er bare å glede seg egentlig på denne episoden som kommer videre nå. For det kommer bare til å bli bedre og bedre scenen her, ikke lenge vi kommer oss. Skal vi se, nå begynner det å bli mørkt da. Ok, ja, men da kan vi ta og så la dem være her, og så kommer vi oss tilbake og hopper rett i loppekassa. Skal vi se her nå, skal vi se hvor effektiv den lytrånden her da, hæ? Skal vi ta og se hvor effektiv den lytrånden her er. Vi kommer oss opp på toppen her nå, og så tar vi oss og hopper ut fra klippa som vi har her, og direkte over til våres ødeøy på 3, 2, 1, let's go! Klarer vi det på en rocket, tror du? Klarer vi det på en rocket? Ja da! Null stress, null stress, altså det er ikke stress i det hele tatt, kan ta en time å spise en bakt potet imens, vet du. Sjukt, veldig, veldig, veldig sjukt. Det dere ser har ønsket å se meg gjøre i episoden her, var det at jeg skulle ta og finne mending, og det gjør sånn at jeg kan få XP points, det å reparere det som jeg trenger å reparere, og da var det selvfølgelig i hovedsak elytra, så dere ønsket at du skulle få mending og unbreaking på. Og vet du folkens, jeg er helt enig med dere. Jeg bør få tak i mending, og jeg bør få tak i unbreaking på elytra. Det som er greia er at det går ikke annet om enchanten her, du må ha en spesiell bok for det. Jeg har funnet her i The End, så har jeg da funnet Diamond Pickaxe, som da har mending. Jeg har også da funnet Iron Boots, som også har mending, som vi har da. Vi har funnet selve enchanten, men vi trenger det i bok. Og jeg prøvde også en kjente litt regnet. Ja, det gikk ikke helt tatt. Fikk ingen verdensting av noe som heter mending, og dessverre, det gikk ikke. Så det jeg tenker vi kan ta oss gjøre da, i en episode her, det er at vi slår opp et fyrtårn, siden det var en god lokke som ønsket at vi skulle ta oss og gjøre det i episoden her. Så derfor tenker jeg at vi tar en koselig episode hvor vi bygger et fyrtårn, og så tar vi heller og kjører i gang en livestream hvor du kan være med direkte på å finne mending i The End, eller i Stronghold, eller på hvor enn de måtte være. Dere skal selvfølgelig få komme inn seg. Så veldig mange av dere lurer sikkert på hva i alle dager er som har skjedd siden forrige gang. Og kom Storm, jeg skal ta oss og vise dere hva som har skjedd. Det har egentlig ikke skjedd så veldig mye nytt egentlig på Stormen-serveren, annet enn det som vi har gjort bak Blacksmith her nå. Altså tenk at det at våres øde øy, den kan ikke være helt flatt. Det må ha også, i alle fall noe dala, eller noe fjell, eller et eller annet klipp. Som for eksempel det som jeg har satt opp her bak Blacksmith-huset. Veldig enkelt, eller veldig enkelt faktisk, det er veldig simpelt. Jeg har bare tatt og marker ut med dørten her nå. Og så har jeg gått under da, med stone egentlig. Og så har jeg gått med litt andesite, cobblestone, enkelthet, og bare fylt inn. Og så selvfølgelig noen lantern til natta, litt denne buttons, for å få litt mer detaljer på det. Litt sugarcanes, lagt selvfølgelig vann her. Og her er det en lite, hva skal jeg si, en liten pond, en liten dam. Enkelt rett, ikke noe basse egentlig i Blacksmithen, altså for all del vil den hoppe ut, så skal han selvfølgelig få lov til det. Veldig, veldig enkelt og greit. Ikke noe mer hokus-pokus enn det, og så er det selvfølgelig også å jobbe litt av den bak her da. Og sånn her ser du på baksida. Ikke noe mer enn det. Men i alle fall, det er etterlatt å finne den her, hvor vi kan ta og så gå opp. Jeg har bare fullført den ene siden. Og på toppen her så skal vi selvfølgelig ha våres fyrtårn, og det gleder meg masse til å designe i denne episoden her. Hæ? Hva synes du, Storm? Nå har vi også en stor dal her, eller bare en dal, men vi har også en klippe i alle fall. Så jeg stakk bare en kjapp tur hjem egentlig for å hente alt av stone og alt det jeg har. Jeg tok også med to shulker-bokser som har masse oak-log og spruce-log og alt det vi trenger, og selvfølgelig også livs egentlig. Videre innom her, her satte jeg opp dragehodet med en redstone bak her nå, sånn en beveger munnen som ble veldig kult. Jeg har også gjort det i alle fall hvor jeg kan ta med alt av det som har av tools da, det kan jeg i alle fall ha oppi her, så jeg har en plass for det, så slipper jeg absolutt alt i på en måte hovedhuset. Opp her, fortsatt skjedd ingenting, og jeg vet ikke om jeg har så mye planer egentlig om at det skal skje noe heller.
Her har jeg byttet ut med ting som jeg har funnet, og mer enn det egentlig har ikke skjedd så veldig mye. Her er vel ikke noe annet egentlig, og her har vi da en stonecutter. Det som jeg ønsker her nå, det er å lage litt mer av den her. Den har jeg litt av, og selvfølgelig en god del slabs, det har vært magisk fått med. Så jeg har satt opp en liten arbeidsstasjon her nå, bør kanskje ta og ta med meg craft table, men akkurat nå så går det her helt fint. Gjør sånn det der, og da har jeg med alt det som vi trenger. Vi står i hvert fall, hvis du kompis, hvis du tar oss og kommer hit nå, så kan du ta oss og stå her i stedet for, så slipper du helt på ødelegg på meg når jeg skal ta oss og bygge her, kompis. Du kan heller ta oss og sitte her, og så kan det skje i alle fall. Er ikke det en bra idé, hæ? Jeg synes jeg er en kong i det. Det som bare for jeg har tenkt å bruke da, eller hvordan på en måte jeg har tenkt å utforme dere her fyrtårnet her, er jo egentlig laget sånn enchantment tower, så jeg skal ha egentlig enchantingen min i det tårnet, og selvfølgelig kommer det å bli et tradisjonelt vanlig fyrtårn, enkelt rett. Jeg kommer til da å bruke mossy stone bricks, jeg kommer til å bruke vanlig oak log, og så kommer jeg til å bruke alt andre av de gode saker som vi da har. Som jeg da har liggende rundt. Men først da nå så må jeg i alle fall finne hvor midten er, hvor er, blir det i alle fall best å sette ut fyrtårnet her, for det kommer til å bli litt veldig stort. Jeg tenker kanskje her er en fin plass å gjøre det på. Jeg må bare ta og så dobbeltsjekk. Ok, kanskje vi heller kan ta oss og gjøre det her, så vi har litt annet å gå på, eller skal vi ta oss og gjøre det der? Jeg tenker vi tar og gjør det her, folkens. Jeg tenker vi tar oss og gjør det her. Så kommer vi i alle fall til å kunne gå inn fra den siden her, eller fra den siden her. Siden her passer jeg best her. Siden her passer jeg best. Så da kjører vi på egentlig å sette ut sånn som det her. Designet er forholdsvis ganske enkelt. Ikke noe vanskelig i det hele tatt. Så hvis du ønsker å... Skal du si herme etter meg? Hvis du ønsker å gjøre det samme, så be my guest, please. Jeg synes det bare er kjempeartig å bygge til dere og inspirere dere egentlig. Med byggingen min. Ikke at min er så veldig, veldig sånn, wow, det her var kul stil liksom. Men, altså det er jo noe her. Det er jo noe. Sånn, jeg må selvfølgelig også ha stone stairs, sånn som vi har her nå, bytte litt sånn rettefølge på ting. Her skal vi i alle fall da ha vinduer, det er veldig, veldig viktig. Jeg liker selvfølgelig veldig godt også å ha vinduer på huset mitt, også, eller på fyrtårnet, som det der. Altså, tror jeg folk igjen så kommer til å bli veldig, veldig god utsikt fra dere her, altså, trust me, dere kommer til å bli overrasket. Altså, jeg er selvfølgelig litt annet kødd fra dere lytterne her. Altså, men det er jo bare kult, da. Det er jo bare kult. Jeg er litt sånn utsikker om jeg faktisk skal ta av meg en lytter, for jeg vet ikke om det er så veldig bra om jeg har den på når jeg blir skadet som dere der. Så jeg tar russer, jeg tar den av meg, og så satt den inn i kjøkkenboksen her nå. Så vi kjører på og gjør det egentlig veldig, veldig simpelt, på hvor vi bare tar og så satt opp egentlig denne mossy stonebricks her nå. Jeg vil at det skal se litt gammelt ut, samtidig som det skal se litt denne... hvordan skal jeg forklare det? Litt denne grodd igjen, kanskje? Det blir vel egentlig bedre forklart. Sånn, og så vil jeg også ha cobblestone som jeg har her, nydelig. Og så setter vi opp stair der, sånn herre, og så opp der igjen. Så gjør vi det samme på andre siden. Sånn, to der for eksempel, mossy cobblestone brick, der. Sånn, og så fullfører vi. Sånn her. Nydelig. Konge. Altså, selvfølgelig, jeg ville jo egentlig da kjøre på med å ha de her stairsene kanskje andre veien. Men akkurat på det bildet her, så vil jeg faktisk ha det den andre veien. For at jeg synes det ser så... Hva skal jeg si? Jeg synes det ser så komplett ut. Det ser så liksom at alt bare trekkes rett inn, og jeg vil ikke at jeg skal gjøre det i alle fall på et fyrtårn. I hvert fall ikke på det her. Så derfor kjører jeg på å egentlig ta det andre veien. Kanskje på en måte mer eller mindre imot de reglene som jeg selv har. Men vi får gjøre det. Dere får bare ta oss og vente og se, for det her kommer til å bli et fantastisk bild, og det lover dere. Så en ting som har vært litt kult da, det er å i alle fall kunne funne litt enklere måter på å komme seg opp, siden jeg har ikke akkurat noen enkle muligheter for å komme meg opp når jeg først bygger. Altså, det kommer til å bli sånn som det her hele veien rundt, og tro meg, det kommer til å se ganske bedre ut, det kommer til å se ganske kult ut. Bruker i alle fall litt sånne cobblestone stairs her, og på en måte det vi har da, for å på en måte fullføre alt sammen. Kanskje jeg egentlig skal ta oss og bruke stone i stedet for, om det blir kulere, jeg er litt usikker, men i alle fall vi får se den. Nå har vi litt sånne godstaker her nå, oppe in the sleeve, som jeg ønsker å ta og fullføre og bruke. Der, og så kjører vi på med cobblestone stair, andesite. Vi varierer litt egentlig på det vi har av blokktyper. Sånn her, mossy cobblestone, kjører på med to sånne, og så kjører på med to sånne cobblestone etterpå der igjen. Så fort jeg får mekka det, og det gjør vi bare kjapt, hvis vi bare springer over hit. Så jeg er litt usikker, kan man gjøre det her? Det kan man ut. Nydelig.
Så når vi kommer på taket her nå, så blir det egentlig ingenting vanskeligere eller mer avansert da, enn det her. Skal vi se, jeg skal få til O-klokk her nå, så kjører vi på med... Og så kjører vi på med slabs på siden. Grunnen på hvorfor jeg kjører sånn her, kommer dere til å se etterpå. Veldig mye av tingene som jeg gjør, og alt av hus, og alt egentlig dere ser her, har jeg på en måte bygd på forhånd da, før på min kreative server. Det er veldig galt at hokus pokus, så jeg bare slår opp et hus helt random. Eller jo faktisk, det blacksmith-huset. Nei, kødda. Det tok jeg på sparket. I alle fall, det blir litt enkle justeringer på husene da. Blir det selvfølgelig. Det er jo sånn at jeg bygger det først, og så ser vi egentlig hvordan det blir. Fiskehuset egentlig, på min kreative server der, det var egentlig en L. Men det ble egentlig et plussteng. Så det er liksom, jeg har på en måte en liten mal i høvd på en måte på hvordan det blir, men så blir det alltid sånn, eller? Ok, la oss komme oss opp da. Jeg så at vi har masse gravel her, jeg skjønner ikke hvorfor vi har gravel. Nei, da har vi gravel. Kødda. Jo, her har vi gravel. Skjønner ikke hvorfor vi tok med oss det egentlig i det hele tatt, men det er bare jeg som tar feil, garantert. Så det jeg tar og gjør her, er å kunne bruke slabs på toppen, som dere ser. Ikke noe fokus, ikke noe BND. Jeg kan faktisk da også sette slabsa her også. Eller... Nei, det kan jeg ikke. Kødda. Det kan jeg altså overhovedet ikke. Eller så kan jeg gjøre sånn her også da. Jeg kan gjøre sånn her i scenen for. Hvordan ser det ut da? Hvordan gjenspred jeg ser på toppen? Det kanskje ser litt mer rarere ut, eller... Vet du, nå er jeg faktisk veldig usikker. Kanskje vil du altså kjøre på med det i stedet for det andre, for det kommer til å fylle inn bygget mitt så ekstremt mye bedre, hvis jeg i hvert fall klarer å fullføre det med litt mer slabs rundt der. Altså, det tror jeg så absolutt. Jeg tror det så absolutt. Så vi fortsetter egentlig bare å repetere og gjøre på en måte det samme på andre siden også. Her repeterer jeg enkelt og greit ved å kun bruke logsene mine til å gjøre det enda høyere. Det som jeg gjorde først på starten, jeg først laget et fyrtårn, det var å gjøre det veldig, veldig smalt. Men jeg har kuttet akkurat den biten på hva jeg har gjort det så smalt. Vi gjør akkurat det samme som jeg har gjort det på de andre plassene egentlig under her. Ved å bruke enkelt og greit. Så kjører jeg på med cobblestone, og så stone bricks. Skal vi se, jeg hadde en mosse cobble der. De er veldig, veldig fine å bruke, så det er faktisk vanlig sted. Jeg vet ikke om jeg skal ta oss og bruke, så jeg skjønner ikke helt på hvorfor jeg har det akkurat her i inventoryen. I alle fall, på det stedet her da, så kommer jeg til å bruke trappa til at den skal peke nedover i alle fall. Liten ørliten detalj, men det ser i alle fall litt bedre ut nå som det er litt i høyden også. Så da har vi i alle fall fått en veldig, veldig fin start med mangler glass og litt her på toppen her nå. Dette er vel egentlig, skal jeg si, starten i alle fall på hele huset. Så da kjører vi på, eller fyrtårnet egentlig. Her tenker jeg at vi har trappa. Jeg trenger selvfølgelig litt mer stairs. Ok, spruce stairs, vi kjører på med å egentlig gjøre akkurat det samme, og gjenta den prosessen på siden her nå. En liten twist her blir vel egentlig at vi skal ta og så utvide den. Sånn. Nå er det selvfølgelig... Oh, damn. Der. Vi gjør akkurat det samme, men nå skal vi ta og så ha det ut på den siden her også, så vi fullfører den helt, og ut hit nå. Så skal vi ha logs. Hvor i alle dager vi lager sammen med? Der, dem og der. Så, jeg vet ikke helt hvordan det blir stairs her nå, men vi får se. Vi skal i alle fall extende den her litt ned ved å putte opp i logs sånn som her, så vi får i alle fall å fullføre det og lage litt større. Og ut her nå, så kommer det til å bli også logs hit, så kommer det til å fullføre fyrtårnet. Så for dem av dere som husker tilbake i tida, for dem av dere som ser på zoen, så bygde jeg noe som var litt lignende. Det er for at det er det første fyrtårnet jeg noen gang har bygd, og siden den gang så har jeg ikke bygd med fyrtårn. Så designet kan egentlig minne litt om det designet tilbake på zoen mange år tilbake. Og det er litt sånn i Minecraft egentlig, på å liksom har du bygd en ting før, så på en måte gjør du nesten det samme. På hvor egentlig du bare utvikler det og legger til noen flere ting. Hvis dere ser egentlig på husene som er bygd her på den øde øya mi også, så er det på en måte litt av dem samme. Men de er litt annet konstruert, om man kan si det sånn. Så nå i alle fall fullfører vi snart taket her nå. Den er ikke selvfølgelig helt 100% ferdig, men når vi kommer til den biten her, så fullfører vi det veldig snart, og der har vi gjort det. Nydelig, og mens vi oppe på toppen da, tok jeg meg egentlig riktig, jeg vet ikke om jeg tok meg riktig, jeg trodde jeg tok meg riktig, ah shit bro, shit altså, jeg tok ikke meg riktig i det hele tatt. Altså jeg tenkte å ta med den som hadde alt av stein og sånn der, nei kødda, det har jeg ikke, ah men da trenger jeg for craft table, ah shit, god damn. For på utsida her nå, så kommer jeg da til å ha
ser sånn som vi har her, og så må jeg selvfølgelig også ta og være litt smartere nå med å bruke denne ulike blokka som vi har. Andesite har vi. Er det noe mer jeg kan ta og sette ut her, eller? Cobblestone, har det med stairs, andesite har jeg, og så, ok, nydelig. Nei, men da har vi det, folkens, da har vi det, det er jo sånn som det her. Så vær litt annerledes og smart, tenk på hvordan jeg tar og så plasserer jeg det her. Sånn, og så kjører vi på med en andesite her nå, og en cobblestone stairs, og så selvfølgelig kronen på verket, det som jeg i hvert fall kaller min, i hvert fall sin tur når det kommer liksom til bygningen her nå. Eller, sin natur kan jeg overhovedet ikke kalle det. Men i alle fall noe i det området der, folkens, noe i det området der, ja. Konge. Så nå begynte jo selvfølgelig å regne da, men det jeg glemte liksom jeg kunne ta og si til dere, er hvis noen lurer på hva i alle dager er det som skal være på toppen her, så skal jeg ta og kjøre opp et flagg, hvor det har i stormfargene, hvor de er blått. Så det blir da lyseblått, og så blir det da, det blir lyseblått og mørkeblått. Sitte opp tre spruceplanks der, en cobblestone-mal helt på toppen, og så fullfører det med en slab på toppen, sånn som dere her. Nydelig. Og da er vi egentlig mer eller mindre ferdig, nesten. Vil jeg også si, vi er ikke 100% ferdig selvfølgelig med bygget. Men vi er ganske så nærme, altså. Skal vi se, kan vi ta oss og ødelegge det her, og så kan vi ta oss og ødelegge den D-en her også. Kjenner vi oss inn, vi mangler å sette opp en god del trapdoors. Skal vi se, nå har det selvfølgelig blitt natt, ja. Altså, jeg trodde det bare blitt regn. Men altså, det var ikke bare regn. Nei da, det var jo masse mer. Ok, nei, men det går helt fint. Det er ingen fare i det hele tatt. Vi får ta oss og komme oss ned, og så får vi alle få se på denne her masterpiecen som vi har laget. Men først så må vi ta oss og fight litt den zombies. Så jeg kommer meg tilbake her nå. Jeg har sovet litt ned, og nå regner det ikke, og det er heller ikke mørkt. Det som jeg tenker på, det er at vi kan ta oss og bruke banners, men jeg er litt usikker på, hvis vi bruker de her bannersen her, kommer det da til å komme folk egentlig? Kommer jeg da til å bli raidet? Altså det på en måte er et veldig, veldig godt spørsmål, og det aner jeg ikke. Men i alle fall er jeg villig til å prøve. Altså, your man, Noravind her nå, er crazy. Skal vi se, selvfølgelig så dit jeg videre min her. Det var veldig synd, da får vi bare komme oss tilbake. Og se her da, folkens, se her da. Altså, jeg føler at det her, er kron på verket. Jeg føler at det her er så kron på verket. Vi mangler bare denne flagget her nå. Vi må komme oss inn på yndelig og hente enchantment table. Hente bøkeren og hele pakka som er her. Og så må vi ta bare og fullføre det der, for det der ser så straight up badass ut. Halla Storm, hva synes du, kompis, hæ? Hva synes du? Altså, jeg synes det ser råkult ut. Vi får ta og fylle inn glassene som skal være inn her nå, og så glemte jeg selvfølgelig Dark Oakwood. Det var det eneste jeg glemte. Ok, vi får bare ta og knuse ned her, og så glemte jeg selvfølgelig også ladders også. Ja, vi gjør det bra i dag også, Fredrik. Vi gjør det virkelig bra i dag også. Ladders og... Hva sitter det? Fredrik, ikke får hjelpe deg på noe. Det er ikke tid for å hjelpe deg. Ladders og Dark Oakwood. Ok, let's go. Whee! Hvor vondt du er, tror jeg. Au. Det gikk ikke helt som plan, men det gikk fint. Vi må være veldig varsomme og bruke den der lytteren her, for den er snart ødelagt. Kjapt her, vi tar med oss Dark Oakwood Planks, det som vi trenger. Ellers er det ikke så veldig mye annet egentlig, annet enn vi kan ta med dem her. Barrels, det hadde jeg med. Nice. Og så ellers er det ikke så veldig annet. Jeg mener at jeg har noen wool, en eller passen her nå, så vi kan ta oss lage en seng. 1, 2, 3, og så lager vi bare en kjapp seng her nå, i en hu og en hast. Har vi en blått, en cornflower, nydelig. Sånn som det her, og så farger vi den blå. Det vi kan ta oss til her nå da, det mangler lyseblått, eller vi kan bare vente med det. Vi kan ta oss og vente med det, i alle fall å farge flagget. Vi kan ta oss og vente med det i 2 sekunder. Men, ok, folkens, jeg er spent, jeg er veldig, veldig spent på å se på hvordan det her kommer til å gå, altså. Jeg er fryktelig spent på å se om vi faktisk kan tilkalle et raid, om man kan si det sånn. Altså, jeg tror virkelig ikke det, men det er i alle fall kjempemorsomt i alle fall å se på hvordan det kommer til å bli. Sett chapters her nå, og så har vi chapters her på koden. Gjør det her, så ser den finere ut. Det som også er vant til å bruke det er gress, og så kan vi også selvfølgelig satt med blomster her, men som dere vet, jeg er veldig glad i blomster. Jeg er liksom den store definisjonen her i Minecraft, for liksom blomsterfinn. Sånn. Og så på toppen. Det er litt krokatt, men vi prøver. Altså, det her er så grovt, jeg gir noe. Altså, er det lov? Altså, det ser jo bedre ut da, Jeg vet ikke om vi skal ta oss og fullføre det med en trapdoor her heller da. Skal vi ta oss og gjøre det? Mulig, nei, vi må ha litt annet pusterom, ass. Hvor er alle øksa mi? Oh, god damn, bro! Hvor er øksa mi? Ok, ja, men da får vi ta av for hånd. Skyter jeg.
Så har ingen verdens anelse på hvor i alle dager egentlig øksa mi ble av, så derfor tok jeg bare hentet en ny øks. Altså, jeg prøvde å tjene absolutt alle kistene, men det var liksom... Øksa er jo spoler og forsvinner. Jeg har trykket på Q med feiltaket, så bare mistet den, eller... Altså, nei, godt spørsmål. Jeg har virkelig ingen anelse på hvor Martha. Skal ta også full fra alle fall med å putte bannersen her nå. Vi har selvfølgelig ikke nok, så jeg mangler to stykker til, så derfor må jeg tilbake og... Gjør dem dere der folka ganske så pissed off, og så får jeg fylle for dem der i stedet for. Skal vi se, da trenger jeg ikke å gå opp hit, i hvert fall når jeg ikke har to til da, det er jo bare dumt av meg. Innvendig her nå, så er det Sherison her ut, jeg har fått lagt gulvet, her skal vi ta og hente enchantment-greieren. Og så når vi kommer til delen her nå, så er de garantert ikke til å sjokkere mange, så dere vet at liksom den nye favorittblokken min nå på en måte er å bruke her i Fortnite. Det er selvfølgelig ingen andre ringere enn... Trapdoors, altså nå skal jeg si bare, hvor er alle trapdoorsene mine? De er med her. Nice. Altså det ser jo så sint ut, det ser jo så sinnssykt sint ut, så jeg digger det. Skal vi se, i midten her i fall skal vi ha en slab, for her skal vi ha en fence-greier. Og på toppen her skal vi ikke ha noe som helst, da bare kjører vi på med plain egentlig trapdoors. Sånn som det der. Nydelig. Og da har vi fullført det, og så var det akkurat vi manglet det, en, så kunne vi ta oss og fullføre det her. Så da har vi kommet oss tilbake, og vi har hentet enchantment table, kan ta oss og spise en bakk potet her nå, og så fullfører vi alt sammen. Det jeg trenger nå er egentlig den lantern, men det fikser vi også. Så vi gjør det sånn som det her, designet er liksom, skal jeg si, ikke tenkt så veldig mye akkurat på den delen her, men det blir sånn her på grunn av at vi må ha dere vinduene, jeg synes det er veldig, veldig fint. Så da skal vi se, vi er på level 26 her nå. Skal vi se, vi fullfører med sånn igjen, og da har vi 30 leveler. Nydelig. Fantastisk, og vi har fortsatt 6 bookshelves igjen. Vi kan ta oss at 1 her for eksempel. Og ja, det ser egentlig fint det der. Sånn. Nei, det blir for mye. Nei, kanskje ikke. Vi gjør det sånn her. Vi gjør det sånn her. Nydelig. Så ser det så bra ut her. Og så skal jeg ta oss og fullføre innsett litt mer. Og så skal jeg ta oss og sette ned fences mine og fullføre det på toppen, sånn som jeg har gjort det sånn som det her. På siden med disse lille signaturen. Og hva synes du, Stormen, hæ? Hva synes du? Ser ikke det her bare helt fantastisk ut? Jeg synes det ser nydelig ut, da. Jeg synes det ser kjempe-nice ut, spesielt når vi får å bue den og hele pakka. Det blir fantastisk. Så tusen takk for så videoen. Jeg håper virkelig at du likte mandagens episode av Stormen-serveren. Hvis du gjør det, så da gjerne legge en stor tommel opp. Gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så gjerne også abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. For å snakkes vi selvfølgelig neste mandag. Ha det! My check around manana, I'ma pay my debt, I promise.